I dag skal vi spille mot landslaget, og landslaget skal til Afrika. God dag, i dag skal vi spille mot landslaget, og landslaget skal til Afrika, og under 19 skal til Iceland. आज हमने सोचा है कि लड़कों को लांसला के साथ मैच खिलाया जाए ताकि अंडर 19 को लांसला के साथ खिलाया जाए ताकि उनके पास पता हो कि अरफारिंग मैसी और एक अच्छे लड़कों के साथ कैसे खेलते हैं। मेरे साथ हैं खालिद अपना खान साहब जो मेरे साथ कोचिंग भी करते हैं, तो ये कुछ इस मैच के बारे में बताएंगे। Ja, så som Shkil Bey sa i start, vi skal spille mot landslaget. Det U19 som skal spille mot landslaget, og landslaget til Botswana og skal spille mot gode lag. Det er en treningskamp for både U19 og landslaget. U19 skal få god erfaring av denne matchen, så de skal lære mye nytt når de spiller mot spillere som har spilt lenger enn dem. Og det er landslaget, så det er veldig bra. Vi får håpe at U19 skal vise landslaget i dag at de er gode spillere, og de skal representere Norge i fremtiden. Det er veldig viktig, og vi er sikre på at vi skal gi en god match til landslaget. En liten ting jeg må ta med det her, at alle foreldrene som ser på den videoen, må sende barna til å spille cricket. Jeg garanterer, sender de barna til å spille cricket, i fremtiden kan de spille for Norge. Det garanterer jeg. Og nå skal vi ta tass. Det er herren står her fra landslaget, og er herren står for under 19. Så vi tar det tass. Jeg er kaptein for U19, Bakkas. Kaptein for landslaget, for Irem Daud. Og da skal de kaste mynt og bestemme hvem skal ta første omgang. Da er det du vant, ja. Hva sier du? Skal dere ta betting? Ja, vi tar betting. Betting, ja. Og hva er grunnen til at dere tar betting, ja? Grunnen for betting er for å få litt trening. For trening, ja. Vi spilte jo kampen i går, og vi spilte jo mot senior ex-landslagsspillere, kan dere si. Og vi fikk en veldig god match, som vi vant overlegen til slutt. Da. Så jeg er veldig, veldig stolt av laget mitt, og jeg tror at med å ta betting først, så kan vi gi en Defendable Chase til U19, sånn at vi også kan teste det. Lukas, hva har du å si om kampen i dag? Jeg synes det er greit. Gutta har vel ikke spilt så veldig mye, men jeg synes det er bra at alle får kaste og få trent skikkelig ute. Samtidig så synes jeg at vi er unge spillere, og vi kommer til å lære veldig mye av landslaget. Så det ser jeg frem til, at det blir en god kamp. Og de lagde 2-70 i går, og vi regner med at de ikke lager så mye mot oss. Så vi skal sørge for at vi gir dem en tøff og bra kamp som vi gjorde siste gang hvor vi vant. Veldig bra. Da avslutter vi hele denne seansen med dette her. At vi ønsker begge lagene lykke til med kampen. Og så vi ønsker også lykke til landslaget med turnering de skal delta i Botswana. Har du noe å legge til, Kjøkken? Da sier jeg bare takk på tassen, og så håper vi en bra kamp mellom natten og lykke til begge to lagene. Takk.